Kom og film, André. André, du har ikke filmet. Ja, 2-2 i serieåpningen mot Sortland 3 her i Bjørgan, og Mats Oftedal, hvordan vil du oppsummere kampen? Nei, det var en tung kamp. Det var jo bedre enn det. De fikk poeng på en veldig straff, og at vi ikke klarte å sette sjansene om det, rett og slett. Vi
Vi er alt for ineffektive foran mål, og det blir vi straffet for. Enda de blir 10 mann mot slutten, så klarer vi ikke å få inn det siste målet, som gjør at vi får med oss 3 poeng. Men alt i alt så var det veldig god laginnsats, og guttene sto på det. Både de som startet og de som kom innpå gjorde en veldig god innsats. Ja, og i dag så er Rikard Hallesvik har sin første Høken-kamp, og Rikard, hvordan var det å debutere i 5. divisjon for Høken? Det var artig å spille litt høyt nivå. Jeg var heldig fikk meg noen minutter. Det var mitt beste. Okay. Ja, vi ønsker alle lykke til videre, og Mats, neste kamp er det Malmö 2 hjemme på Reisegrava. Hva må vi gjøre for å bedre oss til den kampen? Hvis det blir på gress, så blir det kanskje litt vanskelig å tride ball, men vi ønsker å fortsette sånn som vi vil i dag. Og håper vi klarer å sette en sjanse på oss. En litt større prosentvis. Det blir siste ord fra Lovian, og vi er tilbake neste uke på Høgentele. Så følg med videre.